Velkommen. Vi skal nå se på vekstfaktor. Vi tar utgangspunkt i et eksempel der hvor vi ser på en vare som koster 1500 kroner. Prisen øker så med 25%. Vi skal nå beregne hva ny pris blir. For å finne ut hva ny pris blir, så må vi ta først utgangspunkt i hva den kostet, og så må vi legge til prisøkningen. Og prisøkningen er da 25% av 1500. Så da må vi legge til 25% av 1500. Det gjør vi ved å ta 25 delt på 100 slik, og gange med 1500. Da husker vi kanskje fra tidligere at dette tallet her kalte vi da for prosentfaktor. Og hvis vi regner ut det her, så skal vi få 1875 kroner. Altså 1500 kroner som var den opprinnelig kostet, og så legger vi til prisøkningen, og det er 25% av 1500 kroner. La oss nå regne ut det her på en litt annen måte. Vi ser at vi har to ledd her, og 1500 kroner er med i begge ledda. Så da kan vi sette 1500 kroner på utsida, en parentes, og inni parentesen så kan vi ha 1 pluss denne prosentfaktoren, 25 delt på 100, eller om du vil 0,25, hvis vi regner det ut. Dette her blir akkurat det samme, fordi når vi ganger ut en parentes, så skal vi gange inn i alle ledd. Da ser vi at 1500 ganger 1 er 1500, og 1500 ganger 0,25, det er 375 kroner, eller da det samme som det. Så dette her blir også 1875 kroner. Grunnen til at vi gjør det her, er det som er inni parentesen her. Det kalles for en vekstfaktor. Den er litt enklere å jobbe med. Så hvis jeg 1 pluss 0,25, i dette tilfellet 1,25. Så en mye enklere måte å regne ut den nye prisen på, det er å ta den gamle prisen på 1500 kroner, så gange med det som kalles for vekstfaktor, som vi nå vet hva er, altså 1,25. Og da får vi svaret rett ut. 1875 kroner. Kroner. Så vekstfaktor, det er 1 pluss økningen i prosent delt på 100. Så i dette tilfellet 1 pluss økningen i prosent var 25% delt på 100. Da får vi da 1,25. Dette er vekstfaktoren ved økning, altså ved prosentvis økning. Hvis noe minker, så kan vi ikke bruke den samme, men prinsippet er helt likt.